sett pannkokeren? Her. Jeg tenkte jeg skulle lage litt te med sitronsmak. Ja, flott. Kjør på. Kom igjen. Klart. Det bra. Men det der ikke min vannkoker. Vi måtte kaste den gamle vannkokeren. Husker du? Dette den nye vannkokeren. Okay. Nei, men jeg så den jo nettopp. 3 minutter, mamma, ok? Så er det klart. Noen må ha tatt den. Hvem som skulle ta vannkokeren nå, mamma? Er det klart? Jeg husker ikke. Espen, du er jo i pyjamasen. Du skal på skolen. Du kom for sent på skolen. Du vet jo at jeg har sagt til deg at det er like viktig å være presis som å få gode karakterer. Du bryr deg jo om livet ditt. Du må jo... Har du tenkt å bo her hjemme resten av livet? Au! Helvete! Jeg har jo sagt at du ikke skal leke med vannkokeren. Men faen, jeg gir deg med den vannkokeren, altså. Det er ikke det eneste du har igjen, grann pappa. Jeg går og bater endene. Jeg vet at vannkokeren min ikke fungerer.